Ja, nå det snart helg igjen, og nå jeg på tur til Sverige. Jeg skal ned og være med på Number One Training Seminar University. Og i denne bransjen så det å være på møter veldig, veldig viktig. Man får både inspiration, lærdom og ikke minst treffet masse hyggelige mennesker. Så videre på bloggen her nå, etter hvert som helgen går, så kan dere få lov til å være med og se hvordan en typisk seminarhelg for jeg skal møte mange, mange interessante venner. Så i løpet av helgen så skal du bli oppdatert hele tiden.